jungelens konge. Hvem konge på sjøen? Bobli, bobli, bob. Hvem konge i universet? Og hvem kongen min? Jo, det J-E-S-U-S. Jesus, han kongen min. Han konge i universet, i jungelen og på sjøen. Bobli, bobli, bobli. Han jungelens konge. Bobli, bobli, bobli. Han konge i universet, og han kongen min. Oh,